3, 2, 1. Bubble. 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 This is a test for the Dome Sound Pack. This is a test for the Dome Sound Pack. This is a test for the Dome Sound Pack. This is a test for the Dome Sound Pack. Jeg har tonhold. Har du? Ja! Oh my god. Ja, kom an. Kom an. Dø nå. Ja! Vent, tar du damage hvis jeg slår deg? Vent! Oh my god. Ja, vi kunne bare gjort det. Nei, vent, det her er mye morsomere å bare vente på at du dømer. Ja. Oi! Du slår den, ja. Uff da. Violent. Kom an. Oi! Hva skjedde? Oi! Hæ? Oh my god! Hva skjedde? Jeg er et halvt igjen! Yeah! Det her er Under the Dome. Push the button! Yeah! Oi! Kanskje? Something crashed? Jeg skvatt. Oi! Å, det er et toalett her! Det er mitt toalett! Det er mitt toalett! Nei, han er vekk! Nei! Jeg setter på do! Unnskyld, jeg skal ikke forstyrre! Oh my god, se ut! Du gikk gjennom døra! Nei, dere, se ut! Hæ? Oi! Oh my god! Er vi på en film på seg? Let's go! Ok. Det her er... Ok, åh! Det var et eller annet som krasjet. Var det... Skjermen også, og her har vi en... Og vi er inne i et hus. Åh! Det er ingenting oppi her. Er det noe oppi her siste der? Ja, det var et sverd. Åja! Et sverd? Oi! Nei, og så er det to... Jeg tror mange av deg! Ja, you better watch out! Oh no! Og så er det to splash potion of swiftness, ok? Ok. Let's go! Oh, wow! Down here on the road. Down here on the road, ok. Jeg tenker hvor børsen der er. Help! Hørte børsen... Ok, det er noen som krasjer, og så bare... Help! Down here on the road. Oi! Oi, han var kjekk. Talk to Bob. Bob, Bob! Hey Bob, need some help? Jeg kom ut av nowhere. Check the toolbox on the back of my truck. Skal stemme med det? Åh, jeg vil ha noe useful. Det er ingenting oppi. Det er ingenting oppi, da. Oi. Det ringer, åh. I sent someone to go help Bob. Can you come down to the street on my way? Oh my way. Det er bare å gå... Oi! Der da! Service, jo, wow! 10 minutter senere. Yeah! 10 minutes later! Her, oi, wow, han var snasen. Han var skikkelig sexy. Wow. Ok, talk to sheriff. Hey sheriff, you wanted to see me? Hva er det stemmende? Yeah. If you can try, we're stuck under a dome. I know you're a former Navy SEAL, so could you help us out? What do you need? Here's a mission brief. Read it and get to work. Oh my god, var det jeg som fikk den? Ja, du var det som fikk den. Ja, det gjør det! Ok, hva står det? Code red. At 7:46 a.m., a dome-like object surrounded the town of Chester's Mill. En dome. Hva er det? Så glass-ting, ja. En glass-sak gikk over byen. Try and gain access to the abandoned coal mine in town. See if there's a way to... It's a way out in the old mine shafts. Okay. Okay. Interesting. It will require 7 levers to start the backup generators. You will need to ask residents in town to donate the levers. Okay. Okay, men vent da. That sounds cool. Da må vi egentlig bare finne folk da. Ja. Church. Great. Oi, jeg kan ikke gå inn hit. Der er her. Kan du gå inn i kirka? Oi, what? That's racist. That's racist! Det er sikkert fordi at vi må gjøre noe greier først, og så... Ja. Bensinstasjonen da? Ja, skal vi ta bensinstasjonen? Oi, dere stikker av dere. Ja, det er løvlig. Ja, her er det god. Her er en person. Er det en person her? Ja, takk. Nice. Kan jeg få mat også, eller? Raja. Oi, jeg tar ut mat. Oi, what? What do you need help with? The water seems to be blocked off on this road. Try entering the sewer system near the water tower. You should probably look for a shovel in the watershed. Oh my god, that's amazing! Jævla kaken! Åh, give me the cake!
Yes, oi! Jeg, wow, jeg sparte den kaken til deg, faktisk. Oh, den er så sykt snill. Og så kastet jeg på sånn. Oh my god. Ok, okay, men hva skulle vi snakke om da? Hva var det egentlig vi skulle? Vi skulle få tak i en spade. Og så skulle vi ned en watershed, et eller annet sted. Nettopp? Skjønner jeg. Det sier mye, altså. Ja, Det er the water tower. Vent litt, da vi kan sjekke den der mappen, liksom. Ja, police station. Yes. Let's do that. Clever, clever. Nei, se her. Å, det er mappen her også, det. Water tower. Ok, nå må vi titte, nå må vi titte. Ja. Ja, bra. Den veien? Ok. Let's go, ja. Water Tower! Alle sammen følger med! Oi, nå er det der. Oi, oi, oi. Ok. Skal vi det hele tatt? Oi, hva er det her for noe? Jeg kan prøve å oppe. Må du lese ikke? Åh! Watershed. Open when the water levels proper. Oi, se, en spade! Har du spade? Nice! Jeg fikk en spade. Ja. Men det er bra. Og så er det pinner og bøtter. Ok, det var... Vi skal ned i den sewer-greia her. Ok. Hva var det? Det var det jeg skrev, var det ikke? Skal vi se, the problem is sure, the water seems to be blocked off on this road, try entering the sewer system and near the water house. Ja, det blir veldig lær, da. Ok, only opens when water levels are proper. Er det mørkt? Det her var litt mørkt. Oh, no. Det er min mamma. Har dere sett den siste Hunger Games-filmen? Ja, ja. det er min mamma, det er sånn at de går ned der, og det er mørkt, og så kommer det som monster. Jo, sant, det er sant, det er så bra. Er det en stige, da? Stige. Nei, det var blokket. Ja, ah, pfff. Sad face. Oi, der, jeg kan se det. Jeg skal ta det med spaden min. Nice, you do that. Jeg har en kake. Å, her driver jo. Men, oi, lever. Kan vi prøve spaden? Å, nei. Akkurat, skjedde det nå? Gjorde det nå? Å, vent, vent. Trenger ikke å ta vekk. Du har opp, altså. Like the water is working now. Det stemmer, altså. Ja, det har du rett i det. Var det noen som fikk en lever nå? Hva er det? Ja, jeg gjorde det. Ja, oh, nice! Bra. Awesome. Ok, det var en lever. Da har vi seks igjen. Do you happen to have any lovers? Levels? I'm sure I can find one, but we are really low on milk. Could you get a bucket from the freezer out back and fill it up? Sounds good. I'll go back and milk my cows after checking some milk spots in town. Hvordan går man bak? Milk my cows. Ha, tror jeg. Jo, staff room. Her må dere. Oh my god, nå er dere tre på ansvar med meg. Ja, jeg er Zephyr, ok, freezer. Oh my god, jeg kommer! Det er fire buckets her! I got buckets! Hva var det du skulle fylle dem med? Kur? Nei, ja, melk! Yes, det var nesten. Jeg var så close. Running down the street like nice, skal du se. Jeg går opp her og ser hva som er Hva er det som står da? Oi, her var det ingenting, inntatt høy. Er det noen som har lyst på høy? Åh, chest! Nice! Jeg har fått weed! Så seriøst! Smoke weed every day. Weed! Ta litt weed! Oh my god! Oh my god! Vet du, det er sikkert noe du trenger for seg. Ikke sant? Kan man spise det? Prøv? Nei. Ja. Nei, okay. Men da har jeg fire weed, da. Da har jeg fire weed. Det er alt du kan fire weed. Jeg har 11. Smart maska. 11. Nå skal jeg gå og fylle det i bøkken. Hvor er det? Hva? Åh, ku. Ja, hva er det? Åh, sånn. Ku! Nå fylte jeg akkurat de bøttene med kuer. Vent. Det ble bra, Tony. Ja, det er bra. Det er bra, jobba. Det er bra. At least you tried. Ja. Yeah. Men hva var det vi skulle nå etter at vi hadde fylt det med melk? Vi skulle ha... Tilbake dit, tror jeg. Ja, masse sånn. Sånn som vi gjorde med de andre. Jo, vi ville jo ha det i gang. Men hvordan skal det her hjelpe oss ut av denne gasskula? Jeg vet ikke. Det, ja. Vi kommer til det. Vi kommer til det, bare sånn. Vi kommer til det. Det kommer. Oi, hva? Oh, yay! Fikk, var det noen av dere? Oh, jeg fikk lever, yeah! Yay! Yeah! Yes, veldig lever, kult! Det er så sant. Ok, da har vi... Jeg skal se weed-kake.
Ja, ja, cookie, steak, ja, gulleple. Oh. Det er gulleple, melon, oh, snu, oss, pepperfish. Det er så cool. Ok, det skal vi kanskje gå mot husene? Vi kan jo gjøre det, skal vi se. Oi, krasjet en bil. Det var ikke det. Ja, men, wow. Blir påkjørt. Du, seriøst? What? What? Party! Hva var det egentlig vi skulle skaffe? Sugar, ikke? Ja, men liksom til han, da. Ok, her var det en bok. Oi. VIP heter den. Of Fallen Fathers. Father Clarence Edwards, 1527-1608. Father Robert Dickens. Nei, det tror jeg. Men les i boka. Wow! Oi, oi, oi! Oh my god! Oh my god! Wow! I did something! Oh my god, oh my god! Sommer! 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 Hva skjer? What?